Ja da, vi får se. Grønne lampa er slokta. Det er Nyhuse som er tidlig ute. Hansen og Hultbakk. De har en Reven Hultbakk som starta den godeste. Ja, så er du litt lei der, Nyhus. Oi, her kan det bli litt kalabalik. Ja da, det er ikke det. Den som nyter godt av der. Roger Berntsen som har kjørt seg helt opp i hekken på Weberen. Ja da, så får vi se, Roger. Er det plass til vinneren der? Til Nyhus, ikke Weber Hansen her. Ja, det er Weber Hansen. Weber Hansen og Hultbakk. Det var først om der, Erik. Ja, det er Weber Hansen. Ja, vant av Jerry Gold, kjører nå en liten Opel Astra. Ja da, og så skal vi se om han får stikke av gårde da. Han har en omgang, det er en runde igjen han kommer hit nå. Ja, så får vi se hva det blir bakerst i feltet her da. Roger Berntsen, og han vil gjerne ha en time til. Det er et veddemål her. Hultbakk hadde fått tak i en verstingbil og ringte Weberen ut på natta og sa at nå har jeg så verst bil at jeg skal slå her på festivalen. Og